Har du det veldig bra med deg? Nei. Nei, for jeg har et lite problem, skjønner du, hjemme. Ja. Ja, det sluket på badet som tett. Ja, altså, det bare noe... Det ikke... Du lurte kanskje på om det var vannvannsbeholderen, men... Ja, det var det jeg egentlig lurte. Ja, men... Ja. Ja, jeg har et lite problem, skjønner du. Ja. Hva en jævla vannvannsbeholderen igjen? Nei, nei, det er bare noe bagatell. Det Maja og jeg som har... Eller vi kunne sikkert ha gjort det, men hun skal over til en viktig dag. Det helt ute. Det gikk ikke å ta igjen.